Send en tekstmelding med kodeord ABAX til 2229, så får du et stjernetilbud på kjørebøker av meg. Da vil du ha med deg snøkjøringen. Hva er det som er viktig når du legger snø nå? Det er å prøve å få regn av smule snø da. Og rette tjukka. Odd Arne, hva er utfordringen med å kjøre snøen da? Nei, i dag er det ingenting. I dag går alt på skinner her. Nå blir det skifører. Hva syns du om snøen da, Arne? Nei, den er så bra at det er beste kvalitet. Langt ut i mai kan jeg gå på noen snø der. Knut Harald, ja. Mange gravmaskiner har du svinget i da? 5. Traktorer? Nå er det 4 traktorer og 1 lastebil i dag. Går det greit å grave ut snøen? Det går veldig fint. Når er du ferdig? Jeg regner med første løype er klar i morgen til 4. Kan du løfte meg ned igjen da? Det kan du gjøre. Send en tekstmelding med kodeord ABAX til 2229, så får du et stjernetilbud på kjørebøker av meg.